Panelet presenteres av Lyko, Coprix og Akademiet. Ronny Brede Aase, som er best kjent fra P3-målen og MGP. Han er jo så søt, det er helt nydelig. Og han har nå nytt program hvor han rett og slett tar tempen på egen helse og eget fett. Og det er fett. Det er fett. Velkommen til en litt annerledes helseserie, der en stor mann prøver å finne fasiten på det gode liv. Nå kan hvem som helst se det, og hvem som helst kan mene hva de vil om det. Jeg skal være ærlig på at jeg er litt nervøs, ja. Viser den 133,8. Det som jeg på en måte har funnet ut av, er jo at jeg befinner meg i kategorien som heter, altså det er liksom det er overvekt, og så er det fedme. Og så ligger jeg oppe på alvorlig fedme. Det likte jeg ikke kjent her. Dette går bra. Det å se at Tuva blir ekte bekymret for meg, det var nok kanskje det som var sårest, ja. Hvis jeg skal bli gammel og glad, og fungere uten masse livsstilssykdommer på toppen, da må jeg ut av alvorlig. Hun er jo bare redd for meg. Så tror jeg at hun liksom, tenker bare at her må vi ta litt ansvar da. Du er livsglad, du nyter livet, det er øl og tacos. På mange måter noe flere burde etterstrebe. Og så kommer det i konflikt med at noen sier at dette på en måte kan i verste fall være dødelig. Hvordan er det når de to tingene der møtes? Nei, men det er det som er så fint, for den serien her slår jo fast at jeg er litt for tjukk liksom. Men så fortsetter jo reisa ut i det som handler om, men hva skal vi gjøre med det? Først og fremst så må jeg bare si at jeg har alle mulige ambisjoner om å fortsette å være tjukk. For min del handler det om at den reisa som jeg nå legger ut på i den serien her, viser meg at det går an å gjøre ganske små ting med livet sitt, og så bare leve litt mer bærekraftig. Det var Ronny Brede Aase, det. Jeg elsker Ronny. Men ja, du har sett første episode. Hva er det du føler her? Likte det veldig godt. Startet med at det er en liten sånn Oslo sex og singeliv versjon med noen kjendisvenner som sitter og sier til Ronny, du er tjukk, du er lat, vi er redd for deg. Det er jo det som er nyskapende her, føler jeg egentlig, for det er liksom sånn, vanligvis så hadde det jo vært sånn, jeg heter Ronny, og jeg skal miste 74 kilo på 4 måneder, ja, på en måte. Ja. Her er det mer sånn, ja, han har bare, jeg har ikke noen ambisjoner om å bli tynn, jeg. Nei, han har ikke det. Så her handler det om å finne den langvarige endringen, på en måte. Og ikke noe sånn, han trenger ikke å bli tynn, men han må liksom ut av den der alvorlige fedme-greia, da.